Ut i marka, skal male coverbildet på nyeste låta Lost. Så de som ikke har skjønt den, ja, så maler jeg min egen coverbilde. I dag har vi tatt et steg videre. Vi ut i marka. Kjenner litt på naturen og alt det fine vi har rundt oss. Så det egentlig planen. Første oktober dag, da skal vi ut og bad. Nei, jeg skal ikke bad, men vi skal ta litt sånn kult bilde av, vet du. Sånn skikkelig kunstnerisk greier. Ta meg en tur ut, ja. Ja, vi får. Åh, fy faen, det er kaldt. Det er dritkaldt. Seriøst.